med superpipe og det insane stemning. Gutta helt ville. Som nydelig preppa, klart for finale. Tror du du kommer til å kjøre noe stort I dag? Har du noen plan? Send den. Du sender den? Jeg tar bare brønnen, ja. Blir myk I knærne og føler på det. Ikke noe boogie-boogie? Ikke så veldig mye boogie-boogie. Litt da. Blir boogie-boogie når du kjører pipen. Får litt god feeling. Kjørte jeg juniorkonkurransen, fikk pallplass der, kjørte, og så fikk jeg lov til å delta I senior. Klaffet alt ganske bra, så jeg veldig glad for å vinne I seniorklassen. Sinnssykt morsomt. Ja, det sinnssykt fett å være med I seniorklassen da, og konkurrere mot de gamle gutta, som Henning Martinsen og Rune Lundsør og Kromvold og hele gjengen. Det sinnssykt gøy. Gratulerer mye. Tusen takk.